Det ser ut som et typisk skogholt bak en ungdomsskole I Løren. Men I disse dager det åsted for en arkeologisk utgraving. For dette fortidsminner fra en svunnen tid som vi graver frem fra glemselen. Og dette området et av de rikeste funnstedene vi har I Norge. Bli med her nå. Det jo helt utrolig. Og det det graves etter pornografi. Aktuell rapport. 87. Det gullmedaljen. Der fant du en storkestpose. Og nå får man tilgang til all pornografi ved enkelt tastetrykk. Altså, du kan jo gå inn på UGIS, U-Porn, du har XNXX, X-Hamster, Milfunter, du har Pornhub, du har PornMD, Bangbus, altså you name it. Før I tida så måtte man jobbe for pornoen sin. Og det den kulturarven som vi kjemper for å bevare. Tilbake på labben igjen begynner det nitidige arbeidet med å katalogisere og analysere funnene. Der han! Samme brunfarge. Det en liten luring som lurer seg inn der. Den fin. Det en loggfører. Loggfører. Som lingvist så jeg ekstra fascinert av det rike språket I pjornokulturen. Fittefest, pikkbonanza, sædvulkan. Jeg vet ikke hva det men jeg får tusenvis av bilder I høyet. Nå bruker man kanskje det pregløse verbet å suge. Mens her så det mye mer spennende å se at kuken glir inn som I en karamellpudding. Det prosa. For hva det for noe? Det det hare fitter. Det fingre kuken din. Det kan være hva som helst. Nesten som nytt på nytt det her. Men her har vi en. Fitter I fleng. Det? Ja. Om få år så alt dette borte. Mesteparten allerede glemt, og ingen ser viktigheten av å bevare det. Altså, vi mener jo at all pjono bør bevares på lik linje med all annen kultur av. Mm. Altså, hvorfor skal barn lære om den yngre Edda, og ikke den pikksjuke Hedda? Fader, altså, nå mister jeg noe. Mister jeg noe pup her. Nå kommer han, nå kommer han, nå kommer han her. Der. Tanken på at vi de første til å puste inn disse historiske duftene, det helt fantastisk, kan sammenlignes med Keops-pyramidene. Altså, ja, mildt sagt akademisk opphissende.